Takk for det, president. Som representanten Haltbrekken og representanten Sjåstad sa på en veldig god måte, så er vi også opptatt av naturvern. Og jeg var også inne på noe av grunnene til det i det innlegget jeg hadde i den forrige saken, nemlig at det handler både om å sikre at fremtidens generasjoner skal kunne få nyte vår fantastiske natur på samme måte som vi gjør, og at naturvern er viktig, fordi jo større biologisk mangfold du har, jo bedre rustet er naturen til å takle værforandringer som uansett kommer i forbindelse med klimaendringene. Så har representanten Haltbrekken også nevnt en rekke andre viktige ting som viser hvor relevant det er med et aktivt naturvern. Det er slik at flertallet mener klimaendringer, spredninger av miljøgifter og tap av naturmangfold er vår tids største miljøutfordringer. Derfor må vi jobbe aktivt for å motvirke det. Naturmangfoldet og livsgrunnlaget må sikres for kommende generasjoner, slik at vi overlater naturen og miljøet til våre barn i minst like god stand som vi overtok det fra våre foreldre. Derfor så må regjeringen jobbe for å ivareta det biologiske mangfoldet, ta vare på truede arter, truede naturtyper, og vi må identifisere og iverksette tiltak mot de største driverne av problemet, president. Så er det sånn at i forrige periode så behandlet vi stortingsmelding nummer 14/2015-2016. Der vedtok vi et mål om vern av 10% av skogen i Norge og restaurering av 15% av de forringede økosystemene i Norge innen 2025. I tillegg så var vi enige om et par andre viktige ting, nemlig kvalitetsnormer for myr, villrein og vurdere det for økosystemer, utarbeide en handlingsplan for å bedre situasjonen for sjøfugler, samt å styrke arbeidet med økologisk grunnkart, noe vi ser i budsjett etter budsjett at flertallet og den blågrønne regjeringen er opptatt av. Så skal vi ta i bruk virkemidlene prioriterte arter og utvalgte naturtyper for å stanse tapet av naturmangfold. Vi skal videreutvikle dagens ordning med utvalgte kulturlandskap i jordbruket og å øke antallet områder frem mot 2020. Spørsmålet melder seg, president. Mener forslagsstillerne at det vi gjorde og ble enige om i forrige periode, og det regjeringen nå jobber med å gjennomføre, er forgjeves? Er det derfor dette forslaget kommer på bordet? Eller fulgte man ikke med? Det er spørsmålet. Regjeringen har en offensiv politikk på dette området. Det vet vi også at flere partier på Stortinget har. Det er grunnen til at det blågrønne flertallet har blitt enige om disse viktige virkemidlene.